Når vi på en sånn dykkeoperasjon, så det greit at dem som ikke konkret med inne I dykkeoperasjonen, tar ansvar for å tenke hvordan skal vi få opp forulykka fra vannet. Det lavt, så det ikke noen vanskeligheter, men her I dette tilfellet så det høye avstander. Og da kan vi bruke noe så enkelt som en vanlig stige. Ser han høyden I dette tilfellet, så må jeg forlenge stegen litt. Låser trinnet, så vi ikke får noen dumme forflytninger. Sånn. Den stegen. Tar kanskje en kastlinje eller annen tau. Trer inn. Bare en løkke. Ned. Og den stigen ned til dykkeren. Dykkerens oppgave å få forulykka inn mot stigen. Helst stigen så langt ned at vi får rumpa litt opp på stigen. Tar lina under et trinn og får tredden rundt armer og overkropp. Og folk oppe strammer til, får forulykka personen trøkt inn til stigen. Og så løfter vi stigen elegant opp. Vi skal se litt nærmere på hvordan vi gjør det I praksis. Det gikk greit, det. Hvor var det en svær mann?